Det vi hørte her var den gang 18 år gamle Elbjørg Hemsing, som spilte i NRK-konkurransen Virtuos i 2008. Hun spilte her Frans Wachsmanns Carmen-variasjoner. Jeg skal komme litt tilbake til den, og hvorfor jeg valgte akkurat den som en introduksjon til dette. Ellers velkommen til denne videoforelesningsserien om innføring i opphavsrett og beslektede emner. Mitt navn er Olav Torvund. Jeg skal starte med å si litt om målgruppen for denne forelesningen. Det er grunn to ulike grupper. Først og fremst så lager jeg dette fordi at vi høsten 2020 på Universitetet i Oslo har fått beskjed om at alle forelesninger skal være digitale. Og sånn at Så i stedet for å holde de vanlige forelesningene i det faget som har betegnelsen RINF 1200 om opphavsrett og beslektede emner, sånn, i stedet for å holde de forelesningene på vanlig måte, så gjør jeg det sånn som dette her. Og jeg foretrekker da å gjøre det på en måte som jeg kan redigere og trikse litt med opptaket, fremfor å stå og forelese live foran et kamera, eventuelt stå og forelese foran et fast kamera i et tomt auditorium. Så det er den ene gruppen. Si litt om det kurset. Det er et 10-poengskurs. Opprinnelig ble det utviklet for å inngå i studieprogrammet Digitale medier. Det var et program som ble laget sammen med Institutt for medier og kommunikasjon, Institutt for informatikk og Det juridiske fakultet ved Senter for rettsinformatikk, som jeg er knyttet til. Det er et 10-poengsfag laget for studenter som ikke har juridisk bakgrunn, og som ikke har ambisjoner om å bli jurister, men som har behov for blant annet en viss innsikt i opphavsrettslige spørsmål. Men jeg velger å gjøre det på denne måten, så betyr jo dette at dette kan være aktuelt også for andre som måtte være interessert i opphavsrett og ha behov for kunnskap i opphavsrett i det de måtte drive med. Det kan være musikere, komponister, forfattere, mediefolk og så videre, folk som arbeider i mediebransjen, musikkbransjen, forlagsbransjen og sånn, som trenger å kunne noe om dette, men som ikke har tenkt å bli jurister som er spesialisert innenfor opphavsrett. Jeg tror da kanskje at en del jurister som ikke kan så mye opphavsrett fra før, kan ha nytte av å ha en sånn enkel innledning før de eventuelt begynner å grave seg litt mer ned i detaljer, men det er noe som syns sak. Så, og jeg vil i denne første forelesningen først si en del sånn generell introduksjon, og så vil jeg mot slutten si en del som i grunn bare har interesse for de som skal opp til eksamen i faget. Og de av dere som ikke har tenkt på det, de kan da stoppe videoen der og vente på den neste, gå til den neste. Jeg skal nevne to bøker. Den første, det er min egen bok, Opphavsrett for begynnere, og det er i grunnen den som er basis for dette kurset, og for denne forelesningen, og det kurset, 10-poengskurset, som er beregnet for folk som ikke er jurister. Og det er, som titlen antyder, en bok for de som ikke har noen spesiell bakgrunn i dette fra før. Så finnes det også et annet fordypningsfag ved Det juridiske fakultet, som er fag for de som, for jusstudenter som fordyper seg i opphavsrett, kunstner- og fotografirett, som hele faget heter. Og min kollega Ole Andreas Rongstad har skrevet en bok om opphavsrett, som brukes i det faget. Og Ole Andreas' bok er en mer, skal man si, tradisjonell juridisk fremstilling. I den forstand at den pløyer dypere enn hva min bok gjør. Går mer ned i detaljer. Skal man gå grundigere inn i spørsmålene, så er Ole Andreas' bok stedet å gå. Jeg synes jo kanskje at hvis man starter med min og får litt mer smak, så går man videre til Ole Andreas, sånn som de to bøkene her. Men det er noe sånn. Men det er i hvert fall greit å vite at det finnes to som er litt sånn på litt ulikt nivå når det gjelder dybde og detaljer.
opphavsrett og beslektede emner. Dette, eller beslektede rettigheter, kunne vi kanskje kalt det til. Kalt det der. Og med titlen indikerer jo at det ikke bare er opphavsrett i egentlig forstand. Og da kommer jeg tilbake til et opptak med Elbjørn Hemsing. Opphavsretten, den egentlige opphavsretten, verner den skapende kunstner. Det er i dette tilfellet komponisten. Det kan være forfatteren, billedkunstneren, og så videre, og så videre. Så kan det også være den som bearbeider et verk. Dette verket som ble fremført her, Frans Waxmanns Carmen-variasjoner, det er da Frans Waxmanns komposisjon basert på Georges Bizets opera Carmen, slik at her er det i utgangspunktet Georges Bizets musikk som Frans Waxmann har bearbeidet. Men det er sånn sett de skapende kunstnerne i dette. Men så er det en del som ikke egentlig skaper et verk. Altså Elbjørn Hemsing, hun har ikke komponert musikken. Hun fremfører den. Hun er utøvende kunstner og har som sådan visse rettigheter. Det kommer vi til å komme litt inn på. Ikke like omfattende som opphavsretten, men man kan si at det er en opphavsrettslignende rettighet. Kringkastingsorkestret som også spilte her, de har også rettigheter som utøvende kunstnere, og det har også dirigenten, og jeg må innrømme at jeg husker ikke hvem som dirigerte i dette tilfellet. Fotografen har rettigheter. Regissøren for fjernsynsproduksjon har rettigheter. Og så nevnte jeg stikkorddatabaser som vi kommer innom. Det er også en type rettighet som er nært beslektet med opphavsrett, men som egentlig ikke er opphavsrett. Og det var ikke noen database involvert, så vidt jeg vet i alle fall, i dette klippet som jeg valgte å ta med. Så har produsenten en rettigheter. Det kan være de som produserer en film. Og det kan være et plattselskap, og sånn som her, NRK, som har produsert dette stykket. Og det kan være, og kringkastingsselskapet kan ha også egne rettigheter som kringkasting. Det er NRK i dette tilfellet, for dette inngikk i et kringkastingsprogram. Og du kan si at det som inngår i et kringkastingsprogram, det har de rettigheter til, selv om man vil si at det som fremføres kanskje ikke akkurat er åndsverk. Det er nok noen eksempler på at noe av det som har vært sendt kringkasting, for radio ikke har vært åndsverk, vi kommer til det når vi kommer til kringkastingsrettigheter. Og at altså om en nyhetsoppleser er en utøvende kunstner, det er vel vedkommende ikke. Er det en radio, så er det ingen fotograf. Men de som har produsert det, da NRK som regel, hvis det er kringkasting, de har rettigheter som produsent eller som tilvirker, og hvis det er en kringkastingssending, så har de rettigheter som kringkaster. Så noen av de temaer som vi kommer til å ta opp i løpet av denne forelesningen. Litt om hvorfor vi har opphavsrett. Hva poenget med opphavsrett? Hva som er vernet, det kommer vi til å bruke en del tid på, for det er et ganske vanskelig tema, om dette med verksbegrepet, åndsverk som er et nøkkelbegrep. Hva innebærer opphavers enerett? Altså, jeg har opphavsrett til min bok Opphavsrett for begynnere. For så vidt en del andre ting også. Men hva betyr det i praksis? Hva betyr det for meg? Hva betyr det for dere, deres muligheter til å gjøre bruk av denne boka? Kommer du å komme inn på dette med bearbeidelser, verk inspirert av eksisterende verk? Jeg har allerede sagt at Frans Waxmanns Carmen-fantasi er, man kan kalle det en bearbeidelse, eller kanskje et verk inspirert av Georges Bizets Carmen. Og vi kommer også her innom den sånn plagiatproblematikken, om når man går for nær noen andres verk. Kommer du ta med litt om offentlige dokumenter som ikke er opphavsrettslig vernet? En stortingsmelding, for eksempel, er ikke opphavsrettslig vernet. Så kommer vi til å si en del om avgrensning av opphavsretten. Fordi at selv om opphavsretten er en enerett for opphaver, så er det mange bestemmelser som avgrenser den. Den er ikke ubegrenset, slik at vi kan utnytte andres verk på ulike måter. Vi kan sitere fra verk. Vi kan fremstille eksemplar til privatbruk.
Det finnes en lang rekke avtalelisenser som gjør at man for eksempel kan utnytte et skriftlig verk, eller et verk som kan skrives ut, får man kanskje utvide det til, hvis man har en avtale med Kopinor som gir den tillatelse. Da kan man innenfor den rammeavtalen gjøre det. Alt dette kommer vi tilbake til. Og så kommer vi litt til overdragelse av rettigheter og lisenser, som er viktig, for det er det som gir opphaver en viss mulighet til å kunne leve av det hun eller han skaper av verk. En forfatter får et visst vedlag for per solgte bok, for eksempel. Med overgang til strømming, så er liksom vedlagssituasjonen og rettighetssituasjonen for musikere blitt litt mer komplisert. De hevder gjerne at de tjener mindre enn før, men det skal jeg ikke nå gå inn på. Rettighetsforvaltning, altså det skal være mulig å kunne administrere rettigheter på en god måte. Det skal være mulig å inngå avtaler, slik at det er faktisk på en enkel måte å utnytte et verk på. Det er jo slik at den som lager musikk vil jo gjerne at musikken skal bli spilt, og vil inngå avtalen hvis man er interessert i å spille musikken. Samtidig, hvis man skal leve av det, så kan man ikke dele det ut gratis. Litt om vernetid. Hvor lenge varer opphavsretten? Når går den ut? Og så kommer vi over til de andre rettighetene, som de såkalte nærstående rettighetene, som vi skal bruke noe tid på, altså utøvende kunstnere, databaser, fotografiske bilder, kringkastingsselskap, produsentrettigheter med mer, og for så vidt også det som er sekundær utnyttelse av innspilt musikk, sånn som når man spiller plater eller musikk fra andre kilder i en kafé, en frisørsalong og slik ting. Jeg skal si litt om teknisk beskyttelse. Så når man bruker ulike former for å hindre tilgang til, eller at man skal kunne kopiere et verk og bruker tekniske hjelpemidler for å beskytte på den måten. Jeg skal si litt om internasjonalt vern. Det er ganske komplisert, så det blir nok så overfladisk om det. Og endelig litt om sanksjoner. Altså hvis noen har krenket rettigheter, hva så? Jeg oppdager at noen har ulovlig kopiert og gjort tilgjengelig noe jeg har skrevet. Jeg har sett eksempler på, ikke vært på universitetet, tror jeg, men andre sammenheng. Noen har lagt ut lærebøker på nett, for eksempel. De mener at de skal være gratis, og så har man bare tatt dem og lagt dem ut på nett. Hva kan man gjøre da? Det er noen hovedtemaer som vi kommer tilbake til i løpet av denne serien. Og så burde jeg ha sagt, det burde jeg ha sagt litt før, men jeg kan vel si det nå, at jeg kommer ikke til å følge et sånn standard forelesningsformat med 2x45 minutter og pause mellom hver 45 minutters bolk. Det blir mer sånn at jeg tar et tema, og så får det ta den tiden det tar. Og om det blir 20 minutter eller 45 minutter eller litt mer enn det, det får variere litt, så lengden på disse kan variere noe. Så si litt om lovsituasjonen, hva slags lov vi har å forholde oss til. Vi har en ganske ny lov om opphavsrett til åndsverk fra 15. juni 2018. Så kan du si at den var i grunn veldig mye en fortsettelse av det som gjaldt før, så sånn dramatisk nytt innholdsmessig var det nok ikke i den, selv om det selvfølgelig er en del endringer, som betyr at det som gjaldt før kan i stor grad gi veiledning fortsatt. Først og fremst så var det jo en sånn redaksjonell opprydning i en lov som har blitt flikket på og endret på veldig mange ganger siden den forrige loven ble gitt i 1961, så man kan si at det var på høy tid at det ble ryddet opp i dette, men det er den loven vi har å forholde oss til. Og så er det vedtatt et direktiv, det såkalte DSM-direktivet, altså Digital Single Market Directive, som har fått betegnelsen 2019-790 fra EU. Det ble kunngjort 17. mai 2018, vedtatt en gang i april. Men kunngjøringsdatoen i sånn official journal, det er en kritisk dato, fordi at frister for å implementere direktivet løper fra direktivet er offentliggjort i official journal, altså fra 17. mai 2019. Medlemslandene i EU har da 2 år på seg til å implementere direktivet, så innarbeider det i egen lovgivning, slik at det i EU må være vedtatt av de forskjellige landene innen 17. mai 2021. Det vil nok også bli implementert i norsk rett, følger av EØS-avtalen at vi må gjøre det,
Norge kan jo i prinsippet skrubbe litt og si nei, sånne formaliteter der, men det er nok mest formaliteter, så dette blir nok vedtatt hos oss også. Men det er en del sånn ekstra omstendelige ledd i den EØS-prosessen som gjør at det godt kan ta litt lengre tid, uten at jeg skal gå inn på det. Men en gang etter 17. mai 2021 vil det nok bli norsk rett også, dette direktivet. Storbritannia, de har vel signalisert at de etter brexit ikke kommer til å innarbeide dette direktivet, og det kan jo for så vidt ha mange interessante sider som jeg ikke skal gå noe nærmere inn på her. Og så er det viktig. Alle lovtekster, det er noen forskrifter og sånt som kommer til å komme inn, og alle direktiver er tilgjengelig hos Lovdata. Og disse lovtekstene, regeltekstene, er tilgjengelig både i den gratisversjonen, som alle har fri tilgang til, og i denne proversjonen, som er bare tilgjengelig for abonnenter. Studenter som skal ta eksamen i dette, vil få tilgang til Lovdata Pro som studenter, og ikke minst, man vil ha tilgang til den på eksamen, slik at det er veldig viktig å gjøre seg kjent med den, slik at det er noe som dere er fortrolig med å bruke på eksamen. Andre som ikke er studenter, og som da ikke har tilgang til Lovdata Pro, kan finne det de trenger i denne gratis versjonen. Det kommer nok til å bli noen referanser, noen dommer og slikt, de ligger i Pro-versjonen, men ikke i den gratis versjonen. Så innledningsvis så skal jeg si litt om opphavsrett. Starte litt med opphavsretten. Dette blir jo bare noen sånne innledende deler. Dette er jo noe av det vi kommer til å holde på med en god stund til. Åndsverklovens paragraf 2 lyder: den som skaper et åndsverk har opphavsrett til verket og betegnes som opphaver. Jeg pleier å si at dette er opphavsretten i et nøtteskall. Vi kan bryte den ned. Så kan vi si at i første ledd så står det «den som skaper». Sier noe om hvem som er rettighetshaver. Sier at det er den som skaper verket som har opphavsrett. Skal vi komme tilbake til disse spørsmålene. Og så står det «skaper et åndsverk». Åndsverk er et nøkkelbegrep. Det er det vi jurister gjerne kaller rettens gjenstand, der de rettighetene knytter seg til. Og dette med skaper sier også at et åndsverk er noe som er skapt. Det man finner, vakker stein, interessant trerot, det er ikke et åndsverk. Står det, har opphavsrett til verket. Hva slags innhold har opphavsretten? Så at jeg har opphavsrett til min bok opphavsrett for begynnere. Hva er det jeg kan gjøre med det? I kraft av å være opphaver. Herunder, hva kan jeg nekte andre å gjøre? Eventuelt, hva er det de må ha samtykke fra meg for å kunne gjøre? Og på den andre siden, hvordan kan man utnytte andres verk? Altså, hvordan kan jeg for eksempel utnytte Ole Andreas bok om opphavsrett? Når jeg skriver en innføringsbok om opphavsrett, jeg har jo selvfølgelig lest den. Altså, men det ville jo ikke vært faglig forsvarlig å ikke gjøre seg kjent med litteraturen på området. Det kan være slik at den andre utgaven av Ole Andreas bok og andre utgaven av min bok kom omtrent samtidig. Vi startet vel begge to da nyloven ble vedtatt. Slik at da jeg skrev min bok, så hadde jeg første utgaven av hans bok å forholde meg til, som da tok utgangspunkt i den gamle loven. Om han brukte min bok, det skal jeg ikke si sikkert. Men han hadde i så fall også bare tilgang til den første utgaven. Men altså, hva kan jeg hente fra Ole Andreas bok når jeg skal skrive om opphavsrett? Hva kan han hente fra det jeg har skrevet? Og hva kan alle andre hente fra dette? Det er en side ved dette. Og så står det da å betegne som opphaver. Frem til denne loven ble vedtatt i 2018, så var det gjerne vanlig å bruke betegnelse opphavsmann. Det er et ord nok dere vil støte på mange ganger. Det står i en del dommer og sikkert en del annen litteratur og sånt, så står det det. Men det var jo slik at i 2018 så var det en politisk umulighet å velge en betegnelse som ikke var kjønnsnøytral i forbindelse med revisjonen av loven. Man vaklet frem og tilbake mellom mange ting, mellom opphavsperson, som mange synes at det var litt for tungvint å bruke, ble litt for tungt, og så endte man med opphaver.
Jeg vet ikke om noen av oss som har uttrykket opphavsmann i ryggmargen. Jeg tror ikke noen av oss egentlig likte det uttrykket, men vi har vel kommet til at vi vender oss nok til det etter hvert. Så opphaver er den betegnelsen som brukes i dag, og som bør brukes i dag. Det utelukker ikke at jeg kan komme til å forsnakke meg og bruke uttrykket opphavsmann allikevel i disse forelesningene. Det får vi se på. Hvorfor har vi opphavsrett? En grunn er at man skal kunne høste frukter av det man selv har skapt. Den som har skrevet en roman skal kunne høste frukten av den. Det skal ikke være slik at liksom, alle andre skal kunne utnytte ens arbeid like mye. Det har etter hvert blitt sånn at noen tror at de som virkelig er kreative, det er de som lager nye distribusjonssystemer. Det er selvfølgelig helt feil. Det er de som lager den musikken, de romanene, de filmene som blir distribuert. Det er de som driver den kreative innsatsen, ikke de som lager et eller annet system for enkel distribusjon av dette. Noe som på mange måter er det samme, det er at man skal ikke snylte på andres innsats. Du må lage det selv hvis du skal gjøre det. Eller så må du holde deg innenfor opphavsrettens ramme hvis du skal bruke andre ting. Og så er det incitament. Ofte så er det jo det når vi kommer til formålsbestemmelsen, det er kulturell produksjon. Jeg pleier å si at det er et incitament til å gjøre et verk tilgjengelig. Det er mange grunner til at man vil utgi et verk. Altså, mange brenner for det de gjør. Og drømmer om å skrive romaner, være forfattere, lage musikk eller et eller annet sånt. Hvor mange av de som egentlig tenker på opphavsretten, og hvor viktig det er å vite at jeg får opphavsrett til mitt verk, hvor viktig det er jeg ikke helt sikker på. Det kan nok bety noe liksom, hvis man har etter hvert fått etablert seg og fått et visst navn, som man selger en del og får inntekter av det som man krever. Men jeg tror nok at for de fleste så er det andre ting som driver dem til å skape ting. Og det er vel også sånn at de fleste kunstnere, de kan godt se at noen drømmer om å tjene mye penger. Det er jo på det området som på en del andre områder at det er noen store stjerner som tjener godt. Og så er det noen som er veldig folkekjære som slett ikke tjener godt i det hele tatt. Og så er det de fleste som tjener veldig lite. De fleste kunstnere tjener veldig lite. Men jeg, og da snakker jeg kanskje litt ut fra liksom egne svakheter her, at det jeg synes at det kan være et incitament til å gjøre ting ferdig, til å gjøre det tilgjengelig. I hvert fall så er det for meg sånn at det er alltid mye morsommere å begynne på nye ting. Og sette i gang med ro, man har masse ideer som man ønsker å ta fatt i, begynner å skrive på litt nytt her og der. Og de fleste arbeider, i hvert fall de fleste arbeider som jeg har gjort selv, jeg tror det er sånt for mange, så vil det at man kommer til et stadium hvor det er liksom... Det er ikke så mye inspirasjon i det lenger, det er ikke så moro lenger, men det er ganske mye jobb på å gjøre det ferdig. Og den jobben kan være ganske kjedelig. Og da er det noe som bidrar til at vi får det der dyttet til å gjøre ting ferdig, slik at det kan presenteres og utgis. Da tror jeg det kan bety noe. Selv om det som får oss, får folk til å skape ting, tror ikke rettigheten i seg selv betyr så veldig mye. Jeg har fått en formålsbestemmelse i paragraf 1. Jeg skal brekke den litt ned for å få litt mindre tekst om gangen. Så i første ledd så står det, det er de jurister vi snakker om ledd, det er hvor mange andre vil bruke ord avsnitt. Det står bokstav A. Formålet med loven er å gi rettigheter til den som skaper, fremfører eller investerer i åndsverk, eller nærstående prestasjoner og arbeider, slik også gi insentiv til kulturell produksjon. Så her er det altså sagt, de som skaper, altså opphavsretten, fremfører utøvende kunstnere, investerer i, og det er nok ikke sånne kunstsamlere som investerer i å kjøpe kunstverk, det er ikke de som er interessert i å beskytte her, det er nok mer forlag, plattselskaper, filmselskaper, som sørger for å finansiere og utgi og distribuere verk. Og da dette at skal gi insentiv til kulturell produksjon, og kanskje gir det insentiv til de som investerer i åndsverk, de som er, for å sitere med en plata, titlen på en plata Frank Zappa,
we're only in it for money. Jeg skal ikke si at alle forlag er det, men klart forlag, de er jo en kommersiell virksomhet som skal tjene penger. Tar sjansen på å sitere etter hukommelsen, det alltid litt farlig. Tidligere forlagssjef i Asker, William Nygaard, som en gang sa at for en forlegger så er det viktigere at folk kjøper bøker enn at de leser dem. Og så bokstav B. Avgrense rettighetene med sikte på å ivareta en rimelig balanse mellom brukerens og allmennhetens interesser. På den andre siden, slik at åndsverk og nærstående prestasjoner og arbeid kan brukes der dette ut fra samfunnsmessige hensyn er rimelig, som bruker innen private områder av hensyn til informasjons- og ytringsfriheten. Og det er jo slik, det kommer vi til å komme tilbake til dette også, det er jo slik at alle som skaper noe står på skuldrene til de som går foran og gjør bruk av det som andre har skapt før. Og etter hvert så blir det som er laget, det blir liksom, går inn i å være en del av samfunnets generelle kultur- og kunnskapsgrunnlag, som alle etter hvert skal kunne gjøre bruk av. Men dette å ha tilgang til verk, kunne utnytte et verk, selv om man ikke har rettigheter til det, men utnytte andres verk, det anses for like viktig som opphavers enerett, når det gjelder å begrunne hvorfor vi har opphavsrett. Og så, det siste, legge til rette for at det på en enkel måte kan avtales bruk av åndsverk og nærstående prestasjoner og arbeid. Skal kunne inngå avtale med et forlag, inngå avtale med noen som vil spille musikken, spille inn musikken, spille den på radio, whatever, og generere en del inntektsstrømmer som opphaver vil ha en fordel av. Jeg vil si at det er tre hovedgrunner til at man har opphavsrett. Det ene er forholdet mellom opphaveren og dennes verk, eierskap til verket. Og vi skal ikke helt undervurdere det. Vi kan ikke bare tenke sånn firkantet som økonomi i en sammenheng som dette. Vi må, altså, det å ha skapt noe er en personlig ting. Det kan nok variere en del hvor personlig forhold man har til det. Det kommer til å komme til at datamaskinprogrammer for eksempel er opphavsrettslig vernet. Hvis du har laget en driver til en printer, vet ikke om man har så veldig personlig forhold til en sånn programvare som man har laget. Men om man har skrevet en roman, musikk eller et eller annet sånt, så blir nok det noe som man har personlig forhold til, og som man vil at andre ikke skal kunne tukle med, for dette er mitt. Man skal ikke undervurdere dette. Det er en viktig, kanskje selv når vi kommer til ideelle rettigheter, men også når vi kommer til. Man har et slags følelse eierskap til verket som er helt uavhengig av hva man eventuelt kan tjene på det eller ikke tjene på det. Det er en forutsetning for at kunstnere og andre åndsarbeidere skal kunne leve av sine arbeider. Hvis vi ønsker å ha god litteratur, så må det være slik at forfattere skal kunne bruke tiden sin på å skrive bøker, og ikke bruke stor del av tiden sin til å ha en eller annen sånn dagjobb, som man da har noe for å leve av, og så skriver man på fritiden i den man orker. Det blir ikke så mye god litteratur av det, sammen med hele andre kunstnere. Man må ha tid til å kunne vie seg til sin kunst, og bruke tiden sin på å skape malerier, skape musikk, annet. Og da er man avhengig av at man har en del inntekter fra det man skaper. Og det ligger jo i dette her, som jeg sa tidligere, at man skal kunne høste frukten av eget arbeid. Incitament til å skape. Og så en av mine kjepphester, som vi kanskje ikke ser så veldig mye i disse begrunnelsene her, mener at det er en forutsetning for en fri kunst og kultur. Jeg har sett noen som liksom mener at ja, nei, det, altså, man kan ha ulike stipender, støtteordninger og slike ting. Og jeg synes at det holder ikke. Det er fint å ha det som et supplement. Men det er veldig mye som har blitt skapt ved at noen har klokketro på det de selv vil. Sterk tro på mitt prosjekt. Og det vil jeg gjøre. Jeg er faktisk villig til å offre ganske mye for det. Jeg vil bli komponist. Jeg vil bli forfatter, eller hva det måtte være. Så bruker man masse tid på det. Det kan hende at andre ikke har noe særlig tro på det. Kanskje har man litt sånn villige ideer som andre ikke tror på. Mange villige ideer fører ikke til noe som helst. Men noen ganger er det disse villige ideene som fører til liksom, store gjennombruddene i kunsten, uansett hvilken kunstsjanger man er i. Og da vil det ofte være slik at hvis du søker om penger til noe, så de som behandler slike søknader, de er dessverre ofte veldig konservative.
De som har gitt penger til et prosjekt, de er jo livredde for at dette prosjektet skal feile. Og derfor så tør de ikke gi penger til det som er dristig, det som er nyskapende. De gir til det som er traust, og som har vist seg å fungere før, og som de tror skal fungere nå igjen. Det er det som stort sett får penger. Sånn er det, enten det gjelder kunstprosjekt, eller forskningsprosjekt eller annet. Det er veldig sjelden at det helt liksom, nyskapende når opp. Dessuten tar det masse tid å skrive søknader, og jeg vil jo mene at ofte er bortkastet tid. Jeg kan ikke fordra å skrive søknader, men det er noen annen sak. Men det betyr at hvis man tror på det, så får man det fram, får et resultat, og så kan man tilby det i et marked. Og så kan man håpe på at det finnes noen andre gærninger der ute som synes at det jeg gjør er interessant, og som er villig til å kjøpe det jeg har skapt. Så kan man leve av det, og hvis man så klarer å skape seg et navn, så kan man jo etter hvert kanskje få støtte. Historien er full av sånne eksempler på folk som måtte ikke var noe store i sin tid, eller som ikke var veldig store i sin samtid, men som har blitt veldig anerkjent i ettertid. Johann Sebastian Bach, til dels Wolfgang Mozart, men da var det til dels Ludwig van Beethoven, som jo slett ikke var noe veldig populær, annet enn blant sånne feinschmeckere i sin tid. Alle disse har jo det til felles, at de var sånne vanskelige samtidskomponister i sin tid. Det har jo alle komponister vært, og som de fleste som komponerer i sin samtid, de er alle som lager sånn farlige, og lager sånn vanlige, ufarlige greier, ja, de blir jo fort glemt. Og det blir jo de fleste som skapte musikk den gangen også. Men de som virkelig skapte noe nytt, nei, de ble ikke mottatt med åpne arm. Edvard Munch, vi kunne laget en veldig lang liste, skal ikke gjøre det. Men så noen har tro på det de har gjort, og ettertiden har gitt dem rett i dette. Og da må man på en måte kunne satse på det man selv tror på, uten at man skal finne en eller annen komité som er villig til å støtte det økonomisk. Og det at man har rettigheter, det betyr at det at man har opphavsrett, det betyr at kunst og kultur, musikk, litteratur, whatever, kan gjøres tilgjengelig, samtidig som kunstnerens interesser ivaretas. Og det er viktig. Både at man kan gjøre det tilgjengelig, og at kunstneren ivaretas. Vi har to hovedgrupper av rettigheter. Det kommer jeg til å bruke en del mer tid på. Jeg nevner de nå bare sånn innledningsvis. Vi har det som kalles de økonomiske rettigheter, som er det du kan inngå avtale om. En forlagsavtale, plateavtale eller et eller annet, om å utnytte verket økonomisk, og det som du gjør mot et visst vedlag. Og så har vi det som kalles de ideelle rettighetene, som mange måter er eldre enn de økonomiske rettighetene. Det skal vi komme litt tilbake til. De økonomiske rettighetene, de er rett til eksemplarfremstilling, altså til å produsere et opplag av en bok og selge den, for eksempel. Og det er å gjøre det tilgjengelig for allmennheten. Det kan gjøres på mange måter. Det kan være å fremføre et musikkverk på en konsert, spille inn på plate, de distribuerer det via en strømmetjeneste, spiller på radio, og så videre. Og de ideelle rettigheter, det er rett til å bli navngitt. Man har rett til at når ditt verk gjøres tilgjengelig på en eller annen måte, eller fremstilles eksemplar av det, skal navnet ditt stå på det. Det er jo greit at man får vite hvem som har laget det, hvis noen synes at dette var bra og er interessert i den personen. Og så er det den såkalte respektretten, som gjør at man kan gjengi et verk på en måte som er krenkende for verk eller opphaver. Det kommer også, alt dette kommer vi tilbake til. Opphavsretten, den er et barn av informasjonsteknologi. Den utfordres av informasjonsteknologien. Det har den jo blitt gjort lenge. Og man kan jo si at den utvikler seg gjennom endringer i informasjonsteknologien. Det har vært veldig mange forskjellige sånne utviklingssteg, så jeg går litt gjennom. Det er ikke viktig, men jeg sier litt om historikken her. Jeg pleier å starte med munken Columbanus, år 567. Han heter på norsk Kolbjørn. Hvis noen har en gammel primstav, så er det på en dato, jeg har glemt hvilken. Bildet av en person med en laks, Kolbjørn med laksen. Det er en Columbanus. Han dro til et kloster i Irland. Og den gangen var klosteret, det var jo kunnskapssenteret. Klosteren hadde biblioteker.
fastlåst. Og så der gikk man for å lære og for å lese. Og så var det noen som la merke til at denne Columbanus, han var veldig, brukte veldig lang tid i biblioteket. Og så har noen som oppdaget han ikke bare leste, men han skrev av tekstene i biblioteket. Og da var det noen som lurte om han hadde lov til å gjøre det, og så gikk de til abbeden Finnegan. Det har ikke noe å gjøre med Finnegans Wake eller noe sånt, men det var et vanlig irsk navn. De gikk opp til abbed Finnegan og lurte på om han kunne gjøre det. Det mente han ikke kunne gjøre, og han sa noe slikt som at «As the calf belongs to the cow, the copy belongs to the original». Det er jo ikke egentlig opphavsrett, det er eiendomsrett. Altså den som eier originalen vil også eie kopien av det han egentlig sier. Men det er en slags sånn tidlig tanke. Så kunne vi sagt, vi kunne størt før, allerede gamle grekere hadde et eller annet som kunne minne om opphavsrett. Det ble gjort. Det ble laget noen offisielle versjoner, som i byarkivet i Athen, av skuespill av Sofokles og Euripides og hva de nå heter, disse greske forfatterne. Ikke for at det var økonomiske rettigheter, men for å bevare deres integritet. Det florerte jo av mer eller mindre gode kopier. Noen skrev ned ting som de husket og satt opp på nytt. Og for å bevare stykkene slik de opprinnelig var, så ble det arkivert på den måten her. Men så kan vi si at opphavsrett før Gutenberg var ganske lite aktuelt. Så lenge reproduksjon er tidkrevende og kostbar, så er retten til å reprodusere ikke så veldig interessant. Jeg pleier å forlate den egentlige opphavsrett her og bruke eksempel på, fra andre områder. Jeg pleier å gå til bygge musikkinstrumenter. Vi har en utmerket fiolinbygger i Oslo som heter Jakob von der Lippe. Holder til i Theresegate for de av dere som måtte være interessert i slikt. Ja, i et portrettprogram som gikk på NRK for en del år tilbake, så sa han at han brukte gjerne et sted mellom 250 og 300 timer på å lage et instrument. Og hvis du skal lage et godt musikkinstrument, da må du ha gode materialer. Det nytter ikke bare å stikke ned på det nærmeste sagbruket og kjøpe noen planker og begynne å lage en fiolin og tro at det skal bli et godt instrument. Du skal ha tre av god kvalitet. Han sa i det samme TV-portrettet, som jeg nå bare gjengir etter hukommelsen, at han fortsatt brukte tre fra en tømmerstokk han kjøpte den gangen han studerte fiolinbygging i Italia. Han bygget sine fioliner. Jeg fant ikke igjen dette programmet dessverre, så det eneste jeg fant var dette, som viser han litt i aksjon, er dette klippet. Dette ble gjort til festspillen i Bergen for noen år siden, hvor man hadde invitert 6 av Europas beste fiolinbyggere til i løpet av 6 uker å lage en kopi av Ole Bulls Guarneri-fiolin. Akkurat hvordan resultatet ble, det husker jeg ikke riktig. 6 uker skal kjente fiolinmakere lage en kopi av Ole Bull sin berømte fiolin fra 1744. Fiolinbyggerstafetten startet i Bergen i dag og er forhåpentligvis fullført til festspillene i mai. Dette skal bli kopien av en av verdens mest berømte fioliner. Dette er rett og slett emne til lokk og bunn på fiolinen. I løpet av 6 veker skal 7 av Europas beste felemakere bygge kopien av Ole Bulls Guarneri fra 1744. På Vestlandske Kunstindustrimuseum kan publikum fra i dag følge arbeidet, og hver veke kommer en ny fiolinbygger. Men her holder de nå på. 6 personer er med å bruke 6 uker på å lage en god fiolin. Det er ikke rart at sånt blir dyrt. Og altså, de forsøker å lage en kopi. Og det er altså så krevende at 6 topp instrumentbyggere bruker lang, lang tid på å lage en kopi. Og da kan det si at det retten til å lage kopien blir egentlig ganske uinteressant, fordi at de fleste av oss er ikke i stand til å bygge det likevel. Man har jo lenge prøvd å kopiere Guarneri, Stradivari og deres fioliner. Og har vel aldri klart å komme helt opp samme klasse uten at jeg skal begrunne noe av det. Men
Det å si at ja, men det jeg som lagde en sånn fiolin først, den får du lov til å kopiere, det har ikke så mye verdi, så lenge det krever førsteklasses materialer og en fantastisk god håndverker som skal bruke veldig mye tid på å bygge et sånt instrument. Men ved Gutenbergs presse så fikk man masseproduksjon. Det ble på mange måter første massemedie. Det fantes litt sånn forlagsvirksomhet før også. De satt i Roma, så brukte man skrivekyndige slaver, og bøker kunne komme i opplag på tusen og sånt, men nå ble det mange ting. Det var ikke bare bøker, det ble liksom pamfletter, aviser og slikt, som det ble kanskje trykket vel så mye av sånn egentlig bøker. Og det er mange grunner til at det ble dyrt. Ikke bare tiden tok å skrive dem av, men man hadde jo ikke papir. Det å produsere bøker var så dyrt at, jeg siterer, et sikkert tegn på kong Sigurd Jorsalfars galskap var at han kastet en bok i peisen. Akkurat hvor ressurskrevende var det å skrive en bok? Bøker er kjempedyre, fordi de skrives jo ikke på papir. Papiret kommer først i senmiddelalderen og blir tatt i bruk egentlig først på 1500-1600-tallet. Man skriver på kalvskinn. Og da må man ha kalver. Og noen av disse største manuskriptene, for eksempel den største og flotteste sagaen, som heter Flatøyarbok, som jo er blitt oversatt nå til norsk i 5 bind, tror jeg, den krever 113 kalvskinn. Ja. Og det er verdien av mange gårder, det. Så vi snakker store verdier. Fra et radioprogram som gikk på NRK P2 om Norges historie, om sånn mediehistorie, sommer 2020. Så vi da at trykkerne, de krevde vern for sine utgivelser. De ønsket altså, de var ikke så opptatt av forfatterne, det var ikke noen som brydde seg så mye om dem, men boktrykkerne, altså de som investerte og utgiv bøker, de ønsket vern, og så fikk man privilegier, ja, det var noe det fikk man først til å trykke en bok, privilegier av kongen, eller hvem det nå var som regjerte. Og det var en sånn uheldig allianse mellom boktrykkere og de som styrte, hvor de fikk et kongelig privilegium til å trykke en bok. Da var det ingen andre som torde å trykke den. Men de fikk jo ikke et privilegium til å trykke en bok som ikke hadde passert sensuren. Slik at sensur og privilegier, de gikk på en måte som hånd i hanske i dette ytringsfrihet. Det var først noe man begynte å snakke om atskillig senere. Så fikk vi engelske loven Statute of Queen Anne fra 1710, eller 1709. Det kommer litt an på hvilken kalender man regner etter, men det skal jeg ikke gå noe nærmere inn på nå. Så det regnes som den første moderne opphavsrettslov. Den er jo blant annet gammeldags hvis vi leser den nå, men kjennetegnes blant annet ved at her ga man rettet til forfatterne. Det var forfatterne man var opptatt av på den tiden her, for forfatterne og boktrykkerne. Men forfatterne fikk rettigheter, det likte jo boktrykkerne dårlig, for de var jo ikke interessert at forfatterne skulle ha noe rettighet til dette her, men slik ble det. Danmark, eller Danmark-Norge, om vi vil, fikk den første opphavsrettslovgivningen i 1741. USA fikk det i 1790. Hvis man leser litt sånn USA-dominert litteratur rundt dette, sånn som det kan være mye av, og skal jeg være litt slem og si at folk i USA har en tendens til å tro at de har oppfunnet verden og det meste i verden, og snakker om The Founding Fathers og hva de tenkte og et eller annet sånt, og tror at opphavsretten er en oppfinnelse i USA. Men det er det jo ikke. Frankrike fikk i 1791-1793, de av dere som kan litt av historien vet at dette var liksom rett bak at den franske revolusjonen, da skjedde det veldig mye i Frankrike. Så etter hvert så ble det utviklet en masse bilaterale avtaler, altså avtaler mellom to land, om opphavsrett til internasjonale verk. Internasjonale opphavsrett er en utfordring, og man begynte å se dette. Altså, den franske forfatteren Victor Hugo var en av de som tidlig tok tak i dette. Og han så at hans bøker ble utgitt i Belgia på fransk, uten at han fikk noen ting for det, fordi at hans verk var vernet i Frankrike, men ikke i Belgia, og så ble bøkene solgt tilbake til Frankrike til en pris som var lavere enn det franske forleggere solgte det for, ikke minst fordi at
belgiske forleggerne slapp å betale Victor Hugo for noe av dette. Så det var så mye behov for en internasjonal avtale om dette, og vi fikk Bernkonvensjonen først i 1886, hvor da Victor Hugo var en av pådriverne for å få til dette. Kommer vi tilbake til helt mot slutten, mot dette med internasjonalt vern. Og så har vi det som jeg velger å kalle informasjonsprodukter. Jeg liker ikke ordet. Jeg liker liksom ikke å tenke produkt, men jeg har ikke klart å finne på noe bedre. Det omfatter altså bøker, musikk og alt dette her. Og de kjennetegnes ved at det er veldig ressurskrevende å utvikle dem. Det tar like lang tid å skrive en god bok, eller å komponere god musikk i dag, som du gjorde for 100 år siden. Men de er billige å reprodusere og distribuere. Jeg sa at det gikk med fryktelig mange kalverskinn for å kunne lage Flatøy-boka. Men om man kunne trykke den på papir, så ble reproduksjonen mye billigere. Det ble enklere å distribuere, og det ble distribuert masse. Det ble trykket og laget masse småbøker på det tidlig i Norge. De var små fysisk, fordi da brukte man mindre skinn på dem. Det er lovbøker og slik ting. Og man kunne distribuere dem enkelt, og det ser vi jo særlig nå. Hvor internett, en datamaskin er en perfekt kopimaskin, og internett er veldig, gjør det veldig lett å distribuere alt som foreligger i digital form. Men så skal jeg nevne en kjepphest, nemlig at det at noe er billig å reprodusere og distribuere, betyr jo ikke at man ikke skal kunne få igjen noe for den tid og penger som man har investert i utviklingen av dette. Så det blir sånn at ja, fordi det er så lett å distribuere ting på internett, så skal du ikke få noe betalt for dette. Det er jo egentlig helt feil. Altså det er jo slik at de som har laget den musikken, skrevet i bøkene som distribuerer sånn, ja, de burde jo heller få mer når det faktisk er så mange som kan utnytte deres verk. Kanskje ikke mer per stykk, men totalt sett burde du jo få mer når dette utnyttes mer enn det er jo ikke snarere mindre som er realiteten ofte i dag. Noen tendenser vi har sett. Enklere reproduksjon, enklere distribusjon, og vi ser en industrialisering. Og vi ser en globalisering som gjør at det internasjonale spørsmålet får en helt annen betydning. Og vi ser også at det har blitt veldig mye større økonomiske interesser forbundet med dette enn det var før. Store mediehus. Ut programvareselskaper, andre informasjons- som driver informasjonstjenester av ymse slag, fra Lovdata til Google og Facebook og andre. Ikke så stor interesse i Lovdata, men Facebook og Google er jo det. Google er jo verdens største reklamebyrå i praksis. Jeg skal ta et lite sideblikk på andre immaterialrettigheter. Jeg har sagt at det er en del rettigheter som er liksom beslektet med opphavsrett, men vi skal se litt videre på dette innenfor det som behandles under den litt større overskriften i materialrett. Vi har patent som verner oppfinnelser. Kommer ikke til å gå noe inn på patent, kan kanskje touche det litt grann enkelt i enkelte sammenhenger, men kommer ikke til å gå noe særlig inn på patent. Varemerker. Altså kjennetegn som beskytter et renommé og som er et forbrukervern. Altså, det er slik at hvis du skal lage en brunsvart, kullsyreholdig sukkervann, leskedrikk, så kan du ikke kalle den Coca-Cola. Du kan ikke snylte på renommeet Coca-Cola hvis du skal selge ditt produkt. Og så har du en annen side. Jeg er ikke noe glad i cola, så jeg er ikke noe kjenner på det området. Men det er forbrukervern. Hvis det står Coca-Cola på flasken, så skal du vite at det er det du får, ikke en eller annen etterligning. Og sånn er det med andre produkter. Har du et varemerke som kjennetegner et kvalitetsprodukt? Kvalitetsprodukt er jo noe annet enn opphauset designernavn, men det er en annen sak. Ja, så skal du vite at det er det du får. Mønster.
mønster som ikke har opphavsrettslig vern, altså som ikke er åndsverk, klesdesign, og design er et vanskelig område. Det kan være opphavsrettslig vern, men er ikke alltid det. Og hvis man har designet mønster til klær, så kan man få et mer begrenset designvern, som vi heller ikke skal komme noe særlig inn på. Så har vi en egen regulering om vern av kretsmønstre, som er inne i disse små tusenbeinene som er i datamaskiner. Jeg skal ikke si noe nærmere om de heller, men det finnes. Så har vi konkurranserett, som på en måte alltid ligger i bakgrunnen. Altså vern mot utilbørlig konkurranse, at man ikke kan etterligne andres produkter, og så videre og sånn. Men hvis vi ser på konkurranserett og sammenligner med alle de andre immaterialrettighetene, på opphavsrett, patent, varemerke, mønster og kretsmønstre, så er det slik at mens disse immaterialrettighetene gir rettigheter, så er konkurranseretten gir ingen rettigheter, men den pålegger plikter. Konkurranseretten sier at dette er ikke tillatt å gjøre. Fordi at du kommer i en konflikt med noen andres altså interesser, men det gir for seg ikke rettigheter. Det er en nyanseforskjell som det kan være viktig å være klar over, men som vi ikke kommer til å gå noe særlig inn på her. Modeller for å utnytte informasjon. Jeg kan jo gjøre det på mange måter, og det kan være greit å ha reflektert litt rundt det for å tenke på måter å regulere dette. Det er det som jeg liker å kalle konsulentmodellen. Det gir eksklusiv tilgang. Jeg lager dette for deg, jeg skriver den rapporten for deg, utvikler dette dataprogrammet for deg, og andre skal ikke få tilgang til dette. Man kan typisk ha avtaler om hemmelighold og om begrensninger og slik ting, hvor man betaler liksom, noen ganger sånn rundsum for hele jobben, eller man betaler for per time, eller noe slikt for den som gjøres. Dette er jo ofte det mest lønnsomme måten å gjøre det på, ikke minst hvis det er slik at man i realiteten kan resirkulere det man har gjort før. Altså hvis man har laget eksklusivt for noen, så kommer noen andre som har et lignende spørsmål, så kan vi godt lage noe eksklusivt for deg også. Og da kan nok være en del som, selv om de resirkulerer noe av det de har gjort før, og passer på at de ikke gjør det på en sånn måte som kommer i konflikt med første oppdragsgiver, at de tar seg betalt som om de skulle ha gjort dette liksom fra scratch, også for oppdragsgiver nummer 2. Så kan vi ha tilgangskontroll. Så hvem slipper inn, eller hvem slipper til? Gå på konsert. Du har billett, det er kontroll i døra at du har billett. Bare de som har billett slipper inn. De andre slipper ikke inn, og får ikke tilgang til det som fremføres på konserten. Teater, det sa han. Og i og for seg, så lenge man har kontroll med stedet hvor ting fremføres, ja, så har man jo kontroll med distribusjonen der også. Og så har vi en rettighetsmodell som gjør at verk kan gjøres tilgjengelig for alle, men på visse vilkår. Man kan ha musikk som blir solgt, bøker blir solgt, kan gjøres tilgjengelig, spilles i radio, spilles på andre kanaler. Men det er visse rettigheter knyttet til dette som gjør at det er mulig, samtidig som opphavsinteresse ivaretas. Opphavsretten gir kontroll over det man har skapt. Opphaveren kan bestemme om et verk skal offentliggjøres eller utgis. Det kan være mange som mener at om dette er viktig, det må vi få tilgang til, dette må verden få se. Men som av ulike grunner ikke ønsker å gi det ut. Man synes ikke det er godt nok, man synes det er uaktuelt, og så videre. Og så er det jo, det kommer vi oss tilbake til, at det er arvingene som overtar rettighetene når noen dør. Jeg har tidligere, altså det ble utgitt for en del år tilbake, noen tidligere ikke utgitt ting av Ernest Hemingway, som er litt kontroversielt. For altså, hva var grunnen til at han ikke ga det ut? Synes han ikke det var godt nok? Er det da riktig at man utgir dette i ettertid? Høsten 2020 er det 100 år siden Jens Bjørneboe ble født. Vi kommer til å høre mye om Jens Bjørneboe i høsten 2020. Og noe av det som skjer er at det vil komme en ikke tidligere utgitt roman av Jens Bjørneboe. Skrevet på 60-tallet en gang. Det kan jo være interessant. Men altså, hvorfor ga han den ikke ut? Var det forlaget som ikke ville gi den ut?
Var det han selv som mente at dette var ikke godt nok til å gi ut? Altså, hvorfor han ikke gjorde det? Og er det da riktig å gi ut etter at han... Hør du? Edvard Grieg skrev sin til en symfoni. Han var ikke noen symfoniker, men han skrev én symfoni. Men etter å ha hørt en annen symfoni, jeg lurer på om det var Carl Nielsen han hørte, men det jeg ikke helt sikker på, så skrev han på partituret at den symfonien skal aldri oppføres. Siden har noen spilt den inn. Det var mye diskusjon da det ble gjort, om er det riktig å spille inn denne symfonien, når Edvard Grieg selv hadde skrevet på den at dette skal ikke fremføres. Jimi Hendrix. Jimi Hendrix spilte med alt og alle. Han, altså, gitaren hans var med overalt. Og en som kommenterte at, det var da det var på slutten med Jimi Hendrix, han hadde sett Jimi Hendrix uten at han hadde med seg gitaren. Og da, altså, da skjønte jeg at nå er han dårlig. Og han spilte med alt og alle. Det finnes utrolig mange opptak med Jimi Hendrix. Noe bra, og noe veldig dårlig. Veldig mye av dette er utgitt, så man skal, hvis man skal kjøpe, skaffe seg sånne samleplater med masse opptak med Jimi Hendrix, så skal man være kritisk. Og noe av dette er nesten sånn at det minner om likskjending, altså når man begynner å gi ut sånn gammelt etterlatte ting etter folk som er døde, men jeg skal ikke forfølge det videre. Men jeg skal ha en viss respekt for at noe av dette ikke ble gitt ut, og at de hadde kanskje sine grunner. Og så er det spørsmålet om hvordan det skal offentliggjøres eller utgis. Skal det utgis slik at som bok, som lydbok, som en videoforelesning, som lydopptak. Jeg kommer også til å gjøre dette tilgjengelig som lydopptak, men jeg skal gjøre videoene ferdig før jeg gjør det, så det litt lenger frem i tid. Hvem skal gjøre det? Skal jeg gjøre det selv? Min bok, Opphavsrett for begynnere, er gitt ut av Universitetsforlaget. Jeg får avtale med dem om å gi ut den boka. Og den må man betale for. Jeg får jo da noen kroner for hver bok som blir solgt. Det er heller ikke noe å bli rik av, men det er så. Men det er jeg som bestemmer at den skulle gis ut på den måten. It takes two to tango, så er jeg selvfølgelig avhengig av at universitetsforlaget var interessert i å gi ut boka. Men det er ingen andre som kunne ha bestemt at de skulle gi ut det, uten at jeg gjorde det. Mens denne forelesningsserien her, den har jeg valgt å legge ut på YouTube, kanskje også på noen andre kanaler, hvor den er gratis tilgjengelig for alle som måtte være interessert. Så altså det som skal være gratis eller mot vedlag, vel, det er mitt valg som opphaver i disse til. Enkle løsninger er ofte for enkle. Det er noen som tenker ganske snevert. På opphavsrett så sier man for eksempel at jeg er mus. Hei. Her hadde jeg lagt inn et lite klipp med Like a Virgin fremført av Madonna for å få fram poenget at dette er en hit som Madonna kan fremføre, men som hun ikke har skrevet selv. Men da jeg skulle laste opp dette på YouTube, så slo YouTubes algoritmer til og sier at nei, den er opphavsrettslig vernet, og det er den jo. Men det lille klippet jeg hadde tenkt å ha med, det ligger nok godt innenfor hva som ville være et lovlig sitat, i hvert fall er det min vurdering. Men jeg gidder ikke krangle med dem, så jeg har bare luket det ut. Og så sier jeg det sånn som dette her i stedet, så har de gitt meg et poeng til når det gjelder sitatrett, som vi kommer til senere, og de har gitt meg et poeng når det gjelder det problematiske med den type algoritmer som de opererer med. Jeg vet jo at andre som har laget instruksjonsvideoer innenfor andre områder også sliter med at enkelte musikklipp er sånn at bare bittelite grann, så blir det tatt ned. Og det, jeg gidder ikke krangle med dem. Så sånn er det. Derfor så blir det altså ikke noe klipp med Madonna her. Og vi får se. Jeg har noen planer om å bruke en del andre musikklipp, så vi får se hvordan det går med dem når den tid kommer. Kan sikkert ta godt betalt for sine konserter. Og har sikkert til et velstående liv og kan holde seg i livet og ha en viss pensjon ut fra konserter med mer. Men en av hennes første store hit, Like a Virgin, har vi ikke skrevet av Madonna. Den er laget en som heter Tom Kelly og Billy Steinberg. Den ble heller ikke skrevet for Madonna, selv om det var Madonna som har gjort den kjent. Det er en stor hit for Madonna.
Så uansett hvor mye Madonna kan kreve for sine konserter, og si at bare de som har kjøpt billett slipper inn og kontrollerer etter tilgang til stedet hvor det fremføres, ja, så gir ikke det nødvendigvis noe penger til Tom Kelly og Bill Steinberg som laget den sangen. Så selv om musikere kan reise rundt, så er jo de som har laget en god del av den musikken de spiller, avhengig av opphavsretten for å kunne få vederlag for det de gjør. Nei, det er bare noe som falt. Det er noe som utviklet over lang tid. Det begynte nok med at i min forrige mann, 1641, så hadde jeg noen fotnoter, ganske få, etter jeg hadde to kapitler, men jeg håper å si at det var etter hvert kapittel, det er bare to kapitler, sier jeg. Så etter kapittel 1 så var det noen fotnoter, og etter kapittel 2 så var det noen fotnoter. Og egentlig så var jeg veldig fascinert av, jeg likte å skrive disse fotnoter på en spesiell måte, fordi de måten å skrive på avvek en god del fra den måten jeg ellers skrev i romanen da. Da ble jeg litt opptatt av det, så ble jeg sittet i bakhodet et par år da. Så jeg tenkte litt på, men jeg tenkte også mye på annet også da. Men det var vel også i 2000 og... Ja, nei, det står beskrevet ganske nøyaktig i en av fotnotene, fotnotet 3-8 tror jeg det er. Dag Solstad. A, B eller C. Ja, som her ble bokbadet av Aslak Sira Myhre. Den er utmerket forfatter. Men jeg tviler på at han kunne skape seg et godt levebrød av å reise rundt og lese høyt, og å supplere med salg av t-skjorter med bilder av seg selv på, krus og andre sånne merchandising. Jeg tror ikke det. Men de vil nok neppe kunne leve av å være scenekunstnere. Så de er avhengig av å få betalt for de bøkene som selges av det de har skrevet. Noen har tro på reklame. Jeg har ikke noe tro på det heller. Først er det slik at vi betaler for reklamefinansierte produkter. Vi betaler bare indirekte, i stedet for å betale for den musikken vi er interessert i, så betaler vi for den sjampoen eller helsekostprodukt eller sykkelen eller hva det er, som den musikken er egnet som reklame for. Og jeg mener jo at det bør ikke være hva som er best egnet til å selge sjampo og annet som bestemmer hvilken musikk vi skal kunne høre på. Jeg vil høre på den musikken jeg er interessert i, ha tilgang til den, uten at jeg skal måtte gå via reklame på dette. Så er det noen kryssende interesser. Opphavsrett til konkurranse. Opphavsrett gir en enerett. Gir monopol og eksklusivitetsavtaler. Hele tanken om sånn markedstenkning er jo basert på at det finnes alternative produkter. De gjør ikke alltid det på området her. Som en eller annen sa en gang at altså når det går, det var den tiden man drev og fortsatt og kjøpte DVD-plater. Det var nok så mye lenger. Som sa at hvis du hamrer barn i en butikk og som absolutt vil ha en Disney-film, så kommer du ikke noen vei med å prøve å si at ja, men her er masse andre filmer, de er like morsomme. Jeg vil ha Den lille havfru, eller hva det måtte være. Og sånn er det nok en god del med musikk også. Det finnes ofte ikke noen alternativer til den du vil ha. Sånn er det med mange verk. Slik at denne markedstenkningen halter, og dette med konkurranse halter når det gjelder denne type frembringelse. Og så har vi dette med ytrings- og informasjonsfrihet. Så ytringsfriheten består av tre elementer i og for seg. Altså det er rett å ytre seg, ytrings- og informasjonsfrihet. Altså retten til å ytre seg, og altså opphavsretten hindrer ikke meg å ytre meg. Jeg bare ikke så lenge har mine egne ytringer. Det kan nok hindre meg å spre andres ytringer. Men jeg kan ikke si at det er en stor begrensning av ytringsfriheten. Jeg kan uansett referere, sitere og sånt som kommer nærmere til. Retten til å informere om ting, men også retten til å få informasjon. Retten til å skaffe seg informasjon. Når det gjelder retten til å skaffe seg informasjon, så kan det nok hende at man kan bruke opphavsrett til å hindre tilgang. Scientologikirken har vært en versting på det området.
ved å bruke, og jeg frist å si misbruke rettigheter til å hindre at andre får tilgang til deres skrifter, som man da liksom har kommet opp på et visst nivå for å få lov til å få tilgang til. Man må ha kastet bort nok penger på Scientologikirken i praksis for å få tilgang til dette. Og det finnes også noen andre eksempler hvor man har brukt opphavsrett for å begrense tilgang til et verk. Det er interesseavveininger. Vi har på den ene side opphavers interessegiveren. Jeg er interessert i å ha vern for mitt verk. Andre skal ikke kunne utnytte mitt verk uten at de har en avtale med meg, og helst uten at de betaler meg for det. Og på den andre side så har vi allmennhetens interesse i tilgang til kunnskap og kultur. Det er mer sånn generell samfunnsinteresse. Og det er jo tilbake til det som fra lovens formål, paragraf 1, sledd bokstav B, man skal avgrense rettigheter med sikte på å ivareta en rimelig balanse mellom rettighetshaverens interesse på den ene side og brukerens allmennhetens interesse på den andre, slik at åndsverk, nærstående prestasjoner og arbeid kan brukes der dette ut fra samfunnsmessig hensyn er rimelig, og som bruk innen det private området og hensyn til informasjons- og ytringsfriheten. Så, og den allmennhetens interesse anses for å være like viktig som opphavers interesse i dette. Og det er jo gitt ut fra at vi bygger alle sammen på det noen har gjort før oss. Når jeg har skrevet en bok om opphavsrett, lager denne videoen om opphavsrett. Dette er jo ikke noe jeg bare har funnet på selv. Jeg har selvfølgelig lest, jeg skal ikke påstå at jeg har lest alt, men jeg har fått det meste av det som har vært skrevet om opphavsrett i Norden i de senere årene. Dansk, norsk. Svensk opphavsrett er ganske lik, så man kan ha nytte av å lese der også. Jeg har vært fullt undervisning i opphavsrett. Og det er klart at alt det jeg skriver er jo preget av det. Altså det er kunnskapen jeg har hentet derfra. Det er liksom at man tar jo etter den måten man har fått presentert ting på også. Et fag har på mange måter sin indre logikk. Og alt dette er sånn som jeg har lært fra andre, og bruker det når jeg presenterer mitt. Men jeg vil jo hevde at det jeg gjør er liksom originalt, slik at dette er mitt verk som ikke andre kan forsyne seg av fritt. Enhver kunstner, uansett sjanger, uansett kunstart, lærer ved å ta etter sine forbilder. Noen vil med tiden finne sin egen stemme, få sin egen karakter. Og enkelte, de aller største, de bryter grensen for hva som er akseptert i deres egen samtid, og liksom blir disse grenseoverskridende kunstnerne de som skaper noe virkelig nytt. Og det er jo gjerne de som da ikke blir så veldig anerkjent i sin samtid, fordi at folk vil jo helst ta det trygge, det man er vant til. Ikke noe blir skapt i et vakuum. Fygge på de som har gått foran oss. Og alt dette betyr jo at de som kommer etter oss, må kunne bygge på det vi måtte ha bidratt med. Ser en litt sånn tendens til at noen opphøyer seg selv til sånne liksom, evighetsguder, for å si det sånn, at det jeg har skapt nå, det skal stå for evigheten, ingen skal kunne tukle med det, og vi ser det i sånn vanvidde av sånn plagiatsaker, som særlig ser inn i musikken, som kommer tilbake til dette her også. Men kan det ikke være sånn at når jeg har, når en har basert seg masse på det som andre har gjort før, at man skal stå og si at nei, men ingen skal kunne få gjøre bruk av det jeg har gjort, for det er mitt, det skal stå uendret til evigheten. Det går ikke sånn. Men det betyr ikke at det vil forsvare at noen skal kreve å liksom, gjøre tilgjengelig eller ha tilgang til andres verk uten å betale for dette. Så kommer jeg til det som jeg har kalt opphavers dilemma. Vi ønsker oss et omfattende vern for våre egne verk. Ingen skal kunne gjøre bruk av mitt verk, plagiere det, utnytte det på en annen måte, uten at jeg får en finger med i dette her, og uten at jeg får gjerne betalt for dette. Men vi ønsker å kunne utnytte det som andre har utviklet. Og så blir det sånn at omfattende vern gjør at man heller ikke kan utnytte det andre har utviklet. På den andre siden, et veldig begrenset vern gjør at man ikke får noe incitament til å gjøre et verk tilgjengelig.
skal nevne et eksempel. Det er et gammelt eksempel, men jeg synes det er et morsomt eksempel, så jeg bruker det fortsatt. Da Apple lanserte sin Mac med sånn pek og klikk, brukergrensesnitt og alt dette her, så en stund etter så kom Microsoft med Windows. Så var det noen avtale mellom Apple og Microsoft, slik at tilfellet ikke helt rent. Men i alle fall, Apple mente at Microsoft krenket deres rettigheter til den type skjermbilder. De bruker ikoner og sånn pek og klikk og sånt, og de hevdet rettigheter, sånn look and feel, som de kalte det. Sånn hvordan det ser ut og hvordan det føles å bruke dette her. Heldigvis ble det avvist, men Apple prøvde å ha rettigheter det. De saksøkte selvfølgelig Microsoft. Det er i USA, da saksøker man jo hverandre hele tiden. Apples problem, det er at det var ikke Apple som fant på dette. Dette ble først utviklet i Xerox Palo Alto Research Center, kjent som Xerox Park. Et av de mer innovative forskningssenterne i Silicon Valley. Xerox er et merkelig selskap. De har Xerox som først laget dette grafiske brukergrensesnittet gjennom bruk av sånn, det som blir kalt STAR-brukergrensesnittet. De var de første som laget laserskrivere. Og det var også der man utviklet Ethernet, det som man nå bruker for å koble sammen datamaskiner. Likevel så er det slik at vi fortsatt først og fremst forbinder Xerox med kopimaskiner. Så et eller annet som har sviktet i leddet mellom deres meget gode utviklingsavdeling til de som tar beslutninger om hvilke produkter man skal satse på. Siden andre har jo gjort det stort med produkter som opprinnelig var utviklet hos Xerox. Jeg skal la det bli med det nå. Denne delen her, så blir det neste bolken om dette, om verksbegrepet. Og stopper vi der. Jeg kommer til å gjøre disse tilgjengelige sånn onsdager, sånn i tidtiden, litt fordi at disse forelesningene jeg skulle hatt, var jeg satt opp og gå fra onsdager kvart over ti til tolv. Da kommer jeg til å gjøre disse tilgjengelige på samme tidspunkt. Så da runder jeg av den delen her.